gang jeg får en Ulla Mansion-ting, poopie, shit. Det masse mids I bikini. Gutta fuck med det. Ikke så mye mann, men gutta fuck med det. Jeg får min mids. Jeg kommer på soppskjøret. Yo, det 1. august. Kostes masse, masse gigs, masse damer, masse festing. Jeg gleder meg masse. Slipper låt med kamelen. Det skal komme høy på topplisten. Det skal jeg fikse. Og så, det kostes. Du får fly 3 timer liksom for å komme deg til Kirkenes for å vente I 8 timer til. Vi tar fast track som overraskelse, Gitta. Det skjønt, Gitta. Jeg har en liten overraskelse til dere. Vi skal ikke ta vanlig sikkerhetsen nå I dag. Det blir fast track på min regning. 516 kroner. Big ball of playboy ting, ass. 500 kroner well spent. Det by far den lengste sikkerhetssikkerheten. Noensinne. Jeg bare så deg, en høy jævel som kom gående. Jeg trodde ikke dere var så tydelig ute. Det godt at vi går inn med det her med low health og alkoholproblem. Det måtte oppskjøp å lave tre dager før, liksom. Ja, det var jævlig nice. Jævlig deilig dag tidlig. Med de Jordan kicksa og sånn magetopp og bare, hun var swaggy liksom. Så hun var mid pluss pluss. Tid. Med Ariana Grande hiphop klær, bror. 2, 1. Det ikke noe dikk. Ok, let's go. I fucking Kirkenes, skjønner du? Faen, man kommer nesten ikke mer nord, broder. Kevin Lauren, Balenciaga, det gutta som kom opp, skjønner du? Og vi kom opp til Kirkenes. Nå skal vi drepe det, bro. Det blir deilig. Det brystet ikke godt, ass. Nei, skikkelig bad. Han var om å drikke nok sprit. Sambuca, Jager, Fernet Branca. Nei, det ikke her. Det du skjønner at det ikke her. Ja, fy faen, ass. De bena øvner nå. Sandre! Ja, veldig. Har du kjæresten da? Nei. Alright, nå fikk vi akkurat tilbake mixen på Fuck Min X, som slippes om neste fredag, en uke og en dag. Så gleder oss til å høre. Fuck min ex, hun er bare stress. Hey yo, nå på vei til Mandal, spiller konsert for 8000 mennesker. Da trenger vi litt refreshments. Og jeg har en helikopter fra, det vel Helitrans eller Elis fra Bergen. Ja. Som kan fly dere fra Bergen direkte ned til Sør Arena tilbake. Det tar blant annet ut et 1.20 til 1.30 I lufta. Nice, super. Du den mest dømmende jeg vet om på sånt. Dømmende? Oppgitt og dømmende. Men det gjør jeg jo. Og jeg mener at det noe annet enn å dømme, fordi jeg reagerer sånn av kjærlighet, fordi jeg mener at du alt for god for det. Gutta har alt for lite selvtillit. D-branding. Jo, men D-branding jo butikk, det jo jobb. Men for eksempel, hvis jeg viser deg en femmer da, da du sånn, nei. Hvis jeg viser en femmer til meg, Nick, så sier han, uff, nice, ass. Ja, men du imponerer ikke meg med en femmer, nei. Så kommer til deg, det latskap, og det mitt. Så kommer Heise, de går ikke bort. Heise går ikke bort. De får mange til seg, ikke sant? Du mitt, ja. Se her. Skal dere bak scenen nå, eller ja. Bak scenen? Det hvor alkoholen her. Ja. 1, 2, 3. Jeg tar en tur I barn, for jeg min tørst. Det er bra. Ballen. Forskjellen, gutta, at dere to høres ut som to pokémoner. Jo, I dag så har vi konsert på Jungsorget for HK. Nå fortsetter vi på Oslo Fleste Curling. Vi står liksom med den inngangen der hvor alle går inn. Ja, folkehav, let's fucking go! Bye.
Bergen, 3 dager fadderuke, med et lite besøk i Kristiansand. Jeg kjører pilsen, hvis jeg får lov. Må starte hele uka sånn, tenker jeg. Tusen takk, tusen takk. Ja, det er bra, man, altså. Ja, faktisk. Men faktisk, da. Har man jo hatt gratis sånn 5 måneder. Han har fortsatt ikke fått lønn. Masse mat, masse midt. Vant til Bergen nå, psykosuke incoming, 9 konserter på 8 dager. Er det utsolgt? Det er som faen. Er det som faen, eller? Det dritt, ass. Gratulerer, Sandre. Takk for en god jobb. Takk, bro. Jeg gav fra Bollin. Jeg skulle kjøpe fritere der. Jeg kjøpte de skoene du sa. Ja, da har vi begge to. Da har vi begge to de, da. Det er lettest, da. Det er jo special teams gang 1000. Jeg vil egentlig ha gjort bare fritere. Det vi her i Bergen. David Moka liker i bagasjerommet. Vi får se om Bollin går i bagasjerommet. Her sitter vi på 2-3 dager før vi skal slippe nummer 1 låten i Norge. Det er litt kjipt sånn egentlig. Du kjenner ute her, for da kunne det blitt allsang i dag også, skjønner du? Bro, det blir avsang uansett. Ja, vi har spilt den 3-4 ganger nå, det blir avsang. Bergen var utrolig gøy, utrolig varmt. Jeg har alt. Nå er det nasj. Nå er det damer. Jeg har invitert 7 stykker. Let's fucking go! Dag 2, Bergen sentrum, Siri. Nå skal vi kjøpe drikke, for jeg glemte å skrive drikke på lineren. Så vi må kjøpe ekstra. Vi koser oss litt i kveld. Ok, skal jeg ta den nå da? Ja, ja. Nå skal jeg gjøre drikke, jeg bare vanlig, liksom. Se noe sånn. Går opp, så må du åpne den. Oi, jeg må åpne den! Det er her du skal... Nei, du må holde den. Jeg var liksom midt mellom strategier for denne uka her. Enten så drikker du ingenting, eller så drikker du hele tiden. Var det noen ganger da teller du ikke drikker noen ting? Kan jeg droppe å være med, så jeg er så bokka meg på det. Nei, nå er det helikoptertur rett i Kristiansand. Spiller fadderuke Bær, og så rett tilbake spiller fadderuke Bergen. Deilig, ass. Der står hun helt lov, hun går så lov. Akkurat ferdig, nå spiller vi på Sør Arena i Kristiansand. Nå er vi på vei til helikopteret, skal tilbake til Bergen, spille en ny konsert i fadderuka. Let's go. Er du klar over hva jeg mener her? Jeg har basically drukket hele en samme kan alene. Og nå, og problemet mitt, og det er bare så inn i helvete så god sånn at jeg bare hakker heilig på hva jeg snakker om. Ja, når går vi på da? Dere er klare, gutter, og går kvart over, så... Ja. La oss si det kvart over. Vortex? Vortex? Hæ? Var det noen som sa Vortex? Show nummer 2, masse deri damer, boom. Nei, nå går vi. Show nummer 2, dag... Nei, hvilken dag er vi på? 4. Show nummer 2 på dag 4, helikopter. Yo, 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 tilbake i Bergen, som spiller show nummer 2 for dagen. Let's go! Til Bergen. Han var ødelig. Ja, sånn du var da. Låt om 13 minutter. Vi skal ha en liten live for dere nå. Drikke litt, chugge litt. David Moker kommer kanskje hvis vi lar han. Nå, og andreplass! Andreplass! Kjære av Spotify, kjære av Spotify. Ikke... Og tredjeplass, sitt. Kjære av Spotify igjen. Elsker dere. Kjære ekser. Elsker dere. Mids. Mids. Bra live. Det er så bra, vet du. Godt jobb, gutta. Godt jobb, bra låt. Psykose. Psykose.
Jeg drikker noe, jeg. Drikker hvitvin, faen, det kommer til å bli dyr regning der, ass. Endelig ferdig med Bergen. Tre dager her. Utsolgt show på utsolgt show. Nå er det rett i Ålesund for å spille på Jugendfest. Jeg skjønner, har du en liter øl? Er det mulig å få? En liter? Ja, har du det? Ja, jeg har en liter. Så bra. Dikker inn og dikker inn. Fy faen! De som står der, tror du det er de som står der? Vi er et band. Det er band. Da skal dere sitte på med meg. Velkommen. Valenciago. Det er som bursdagsfeiring. Rock Boys begynner å spille syv, og så går vi på halv åtte. Ja. Hallo! Hyggelig. Han har blitt så kokk etter det chainet. Se på drippen min i dag. Så mye! 40k. Ringen, 20k. Jakka, 2k. Chain, 40k. Caps, 3000. Men jeg har bestemt meg, kan jeg få ringen tilbake? Veske, 97000. Skal alene ikke 97000? Nei, 20k. Sammen. Ja, da er vi enig. Da står vi enig! Vi har en liten overraskelse til dere. Jugendfest. Vi gjorde Rock Boys in mid-crowd til det sykeste noensinne. Og takk for ballen. Let's go! Bro, jeg ikke noen fan av sånn DJ-shit, men Steve Away, Steve Loyola, sine kaker, de syke. Jeg visste det går da, men still. Første plass på Spotify, som alltid. Eneste måten å holde ut denne frukosen her på, det å drikke fra morgen til kveld. Du ler som at det ikke er sant, men det vel sant. Sir, nå på vei inn på Findings. Der Bysshe stadion. Der skal vi knekke hele stadion. Nei, jeg ikke sliten, jeg aldri god. Bålen de slitneste artistene i Norge akkurat nå. 100% det de slitneste, men beste. Den passer inn i sekken. Hvis dere ikke synger nå, så synger jeg dritt! I VG i morgen så står det sikkert sånn 20 stykk skjært av Kevin Lovren i kjernen. Du vet hvordan det er, bror. Lovren stepper alltid inn med Sagos. Vi skal gi bort 10 000 kroner til en heldig fan, fordi fuck min ex. Kommer nummer 1 i dag. Bra. Let's go. Vi har... Det er Larsen kommer kvart på. Ja, ja. Men Supergutt... Sara er ikke nummer 1. Herregud, gratulerer med suksess. Til og med Tiesto spilte låta deres på scenen i går. Hvordan skjedde det, og hvordan var det? Det er vel ingen som helt vet hvordan det skjedde. Men det er jo en fet låt da, som funker her. Så... Vi har vært litt i delen av det faktisk, etter det. Ta bak! Ja, vi spiller kvart år. Er du klar der nå? Ja, vi er klar da. Kjør, kjør, kjør! Må se hvor fin. Jeg flyr så høyt når jeg ser vi over byen. Kom til seng, må se hvor fin. Uten trenches, men fortsatt in the streets. Må se, må se hvor fin. Jeg flyr så høyt når jeg ser vi over byen. Kom til seng, må se hvor fin. Uten trenches, men fortsatt in the streets. Shit, ass. Vi har 402.000 streams nå. Nei! Det er helt sjukt. Jeg tror Ikkel blir ganske sykt, ass. Jeg tror aldri. Jeg har forventninger. Ja, ja, ja. Hvor mange mennesker tror du? 6-8000 i hvert fall. Ja, nå har vi akkurat spillet Findings. Nå er vi Drammen på Elvefestivalen. Vi har med David Lille Mokel og Kevin Gangster Lauren. Det skal være en fucking show. Oh,
Jeg og vloggen er på vei til Kristiansund. Skal spille på en klubb. Aner ikke hva vi skal til. Men det blir bra. Det blir gøy. Fyll da. Mids. Mids, yes. Mids. Mids. Litt lettere enn sjøkken. Veldig jævlig, skal jeg si det. Jeg har ikke testet den. Koster deg. Testert. Kristiansund! Skal du følge meg i boksa i dag? 650 her igjen, og det blir kort. Det gjør ikke noe at det litt høy vokal her, for den ikke like høy ut. Og det ganske nice. Helle! Hello, brothers! Det eneste jeg fokuserer på, fungerer på søren til bass. Du liksom går inn og har det helt jævlig, så bare i det du går inn, så det... Med en gang, bare helt på igjen, liksom. Og så når jeg går av. Ja, altså... Som før, rett hjelp oss. Kraften in the way! Brannalarmen går rett før gig. Vi skal på om 2 minutter, og brannalarmen går. Dette nydelig. All gutt, dere slapp ut. Masse service gjennom som har stått og røyka sigaretter. Let's go! Vi går med en time videre til Oslo for å så flytte sammen. Klokken er nå 05.10. Vi blir ferdig med konserten 1, så dette er kjempegøy. Jeg elsker videre flytt. Legger meg i en seng, jeg kommer til sånn at skjer ikke at det rommet ikke er ferdig forklart. Da går jeg banker på et annet rom og sånn, hei, kan jeg betale for å sove her? Nei. Nå ser du ikke meg på 7 timer, ass. Hvordan skal jeg sove? Og ser på House of the Dragon. Sogndal, takk for oss. Takk for en ære. Og nå skal vi drikke. Ses i Tromsø. Tromsø i dag. Suger at vi må gjennom Oslo. Vi må vente 2 timer på Gardermoen. Og det flyer fra Gardermoen. Det tar 2 timer til Tromsø. Sånn. Reiser sånn 7 timer da. Rett opp i nebba, ass. Herregud, så full jeg skal bli i dag! Vi går klokken 1 i morgen. Det er chill, ass. Da kan vi faen meg drikke til helvete. Vi er på vei til Tromsø. Skal spille konsert på Rakettnatt. Tror du det blir bra? Torslag! Hva faen, ikke Torslag! Der går vi. Der går vi. Det er match. Hun kommer til å rydde. Gå! Det er godt! 5. Boom! Hallo, boys! Takk for sist. Takk for sist. Takk for sist. Det var gøy, ass. Det var jævlig gøy, faktisk. Så du bare, du bøtter spenn, og så kan du gå ut når du vil, men plutselig så går den en null. Ja, plutselig. Så da har du et 4-dobbelt. Du bare spør så easy. Nei. Nei! Vi tar på 10 000 kroner på betting nå, så nå må vi vinne alle hjertelige publikum i stedet for. Ja, dere er jo 6 minutter til tiden. Dette er alt er klart. Tromsø! Nå skal vi til Trondheim på festningen og spille et helt sykt show. Jeg må bare vide litt først. Er det bare det? Heio! Det er ikke meningen å ståke dere guttene. Det er bare... Føler dette er sånn hver helge nå, jeg. Tre. Ja. Ut. Nei, er jeg alene? Og så spiller vi bare... How can I be homophobic? My bitch is gay! Og så begynner det å spore. Vil jeg vokta Red Bull av meg? Da får man vokta Red Bull av meg. Faen da! Kjempe!
ok, vi har flere valg nå. Vi rekker å spille Beklager andre gangen, og da har vi 35 minutter. Setter vi har nå, det med In The Club, Empire, og det med Gimme Gimme. Jeg synes det nice. Nå skal vi spille på festningen. Vi spiller etter UG. Det har blitt helt sykt show. Det dritvarmt, så folk kan passe ut som vanlig. Det kan bli gøy, ass. Ok, ja, let's go. Kose oss, boys. Vi lagde Norges største hit sammen. Fy faen, vi lagde Norges største hit sammen. Norges største nominelåt noensinne. Ever, faktisk. Helt festivalsommeren over. Jeg glad vi ferdig, men jeg kommer til å savne. Åh, oh, latterlig! Ja, jeg kommer til å savne det! Åh, oh, se på meg! Ei!